Heia. Jan Helge Andersen fikk 19 års fengsel. Lagmannsretten skjerpa dermed straffa for begge de dømte. Viggo Kristiansen er nettopp dømt til lovens strengeste straff, 21 år i forvaring. Dommerne mener han voldtok begge jentene og regelrett henrettet Lena. Han viste alt annet enn anger da han ble dømt i dag. Det er ikke mulig å tenke seg den frykt og de lidelser som de to jentene gikk igjennom før de til slutt døde.